Sånn. Ja, mens jeg kjente han, det var den der, tenkte jeg at jeg kjente med den. Da ble det sånn da. Idiot. Ja, det var en frakk, jeg. Nei! Faen! Kult, fikk jeg på kamera til videoen sin, ja. Jeg ødela ikke ryggen, men. Ja, du må hjelpe meg til å fly. Jeg ødela ikke ryggen. Hei, tror du Vidar har hørt om senere, eller ja? Fy faen, ass. Ah! Fy faen. Jævla møkka, mann, ass. Ah! Du tar... Nei, du må ikke, da. I'm going to take him. Jeg tar den ned. Får jeg til å slå den ned? Er det greit? Hei, bare hvis jeg filmer det. Bare løs. Nei, ikke gjør det. Nei. Han fyrer så hardt, da. Må slå hardt, da. Må slå hardt, da. Nei, ikke. Nei. De hører ikke meg, altså. Nei. Let's kick some ass. Vil du syke meg, sier jeg? Gjør du det? Du tar vel litt mye i deg, for det er det snar, ja. Du ruller rundt deg. Livet, vet du. Han blir dolt oss før, ikke? Han kliver så jævlig at han har ikke beina fra. Du greier ikke, du greier ikke. Bolte deg. Får vi se. Come on! Come on! I am the winner! Nei, I'm the winner.